Opprykkstriller på Sakkestad kunstgress. Kamsund ballklubb tar imot Lervik ballklubb til kampen om andreplassen i 7. divisjon, avdeling 3. 10 minutter er gått når Lervik får sin første store sjanse. Det smeller i tverliggeren bak keeper Svein Erik Enge i Kamsund-målet. Kamsund prøver et lykkeskudd, men Halvor Forbergs skudd blir enkelt redda av Eirik Spjeld i Lervik-målet. Så, etter halvspilt første omgang, Pepe Ochoa med frispark. Lervik-forsvarene sliter med avklaringer, og Trygve Osa får heada inn 1-0. Vertene er i ekstase. Kamsund inn i en god periode nå, og etter en halv time blir Lars Osa frispilt. Alene med keeper kommer han litt for skrått. Prøver så å legge ut igjen, men ballen blir mislykka, og Lervik får avklart. Kamsund fortsetter presset på jakt etter 2-0, og her er det corner fra Pepe Ochoa som er farlig nær. Andreas Sørensen header over. Lønn for strevet for Kamsund. Her er det Halvor Forberg som stikker fra egen banehalvdel. Alene med Eirik Spjeld i Lervik-målet gjør han ingen feil. Det står 2-0 til hjemmelaget. Dramatisk skal det likevel bli. Ett minutt på overtid. Mener dommer at Svein Erik Enge feller Lervik-angriperen og peker på 11-metersmerket. Hjemmelagets keeper frustrert og opprørt over avgjørelsen, som han mener er feil. Dommer Jan Næss gir tilsnakk. Det hjelper ikke. Straffen skal tas. Straffen går sin gang. Lervik skårer, trodde de. I iveren etter en eventuell retur er Lervik-spillerne for kjapt inne i 16-meteren. Straffen må tas om igjen. Svein Erik Enge er etter ballen, men redder ikke. Det står 2-1 til pause. Dårlig kameravinkel i andre omgang, men det hindrer ikke Lervik i å få nok en straffe. 51 minutter har gått når Trygve Osa feller angriperen til Lervik. Kamsund hever seg og får etablert spill på Lerviks banehalvdel. Pepe Ochoa legger her inn til Andreas Gatcher, men brassesparket blir enkelt plukket av keeper. Etter en drøy time er Pepe Ochoa på plass med nok et innlegg. Denne gang treffer det hovedet til kaptein Torbjørn Valen, som stanger inn ledelse til vertene. Det står 3-2. Kamsund jakter en tomålsledelse, og Pepe Ochoa prøver seg med nok et innlegg. Denne gang ender det på hovedet til Henrik Andersen, men Eirik Spjeld redder på mirakuløst vis det alle Kamsund-supporterer tror er spikeren i kista. Kamsund med en mann mindre på defensiv dødball på grunn av skade. Forvirring både på benk og blant forsvarerne til Kamsund. Andreas Knudsen uheldige og setter inn 3-3 for Lervik. Kamsund jager en ny ledelse, og Alexander Fredagsvik spiller her igjennom Halvor Forberg, som er litt uheldige alene med keeper, og Lervik får avklart. Kamsund skaper nok en kjempesjanse på overtid. Andreas Knudsen hedder i tverliggeren til Kamsund-leirens store fortvilelse. Nervene til å ta og føle på, og den minste avgjørelse kan være viktig på overtid. Her mener Kamsund de skal ha kastet, og frustrasjonen brer seg både på benken og blant spillerne. Andreas Skatja pådrar seg her sitt andre gule kort, og må ut med rødt. I det som ender 3-3, en nervepirrende opprykkstriller mellom to lag som jakter 6. divisjonsspill i 2010. Lervik ligger fortsatt 2 poeng bak Kamsund.